ha en bild eller nåt så gick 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 gick. Ja, nu då. Två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio. Jag syns det ser idiotiskt ut. Ja. Oj, oj, oj. Pick up again. Yeah. Hi. Hi. Du vil ikke så stille. Gå og hold da, Lille. Nei, jeg kan ikke holde, det er juks det. Nei! Jeg vet ikke, hvorfor står det 338 der nede? Ja, ja, ja. Hvorfor står det 338 der nede? Jeg vet, jeg tror det antall bilder. Jeg sikker på at den tar bilder, da. Jeg sier jo klikk, da. Nyligen så står det du i.